Gunnar Bjerland, velkommen til Min Musikk i Puddefjord Radio. Takk for det. Du har drevet med musikk lenge. Du er blitt 27 år, og du startet opp med kirkeorgel. Du er fra Os, og du begynte å lære å spille orgel. Hvorfor det? Fordi jeg syntes det var fint. Ja, hva digget du i sånn Bach og Tokata, ja. Så det var liksom musikken for deg den gangen? Ja, jeg digger det i dag også, jeg. Ja. Det var ikke sånn som folk nå i den alderen starter opp med å like Kiss og sånn? Ja, jeg likte jo det. Jeg likte veldig godt Emerson, Lake & Palmer, Deep Purple og den klassiske musikken. Ja. Men nå, opp til i dag, så har det gått fort med det. Du er blitt kanskje Bergens mest ettertraktede keyboardspiller, som det heter nå. Alle disse nye ordene, vet du, som det heter på den moderne norsk. Og du har tatt en del utdannelse i musikk, men du går opp etter å ha tatt mellomfag. Hvorfor det? Nei, det går vel mest på det at jeg hadde lyst til å jobbe med musikk, ikke med musikkteori. Er ikke musikkteori viktig for å bli god musiker? Jo, selvfølgelig. Du må kunne en del også, men det er så masse unødvendige ting. For å bli musiker så kan du egentlig koke hele faget ned til et par ting. Men så begynte du å studere samfunnsfag og religionshistorie, men blir man god musiker ut av det? Nei, det var fordi jeg var lei av å studere musikk. Å drive med musikk, det er en ting. Å studere musikk, det er en helt annen ting, altså. Det er akkurat som å gå på skole for å lære å bli pedagog, og så komme ut og skal prøve seg som lærer. Det er to vidt forskjellige ting, altså. Men du er jo også musikkpedagog ved siden av dette, men det er ikke så mange elever du underviser. Nei, jeg har faktisk en del elever som kommer sporadisk. De kommer sånn med to måneders mellomrom og sånn. Eller ikke, det er ikke en del, det er to stykker, så jeg har sett. Jeg ser at de har noe far med, liksom. Ja, og de vil du ta tid til. Du har valgt Sting aller først. Hvorfor akkurat Sting? Fordi det er en artist jeg har fulgt i mange år. For han begynte faktisk med Police-bandet. Og jeg synes at det albumet som kom ut nå, det siste soloalbumet, det er svære ting. Det skal vi få høre her. Vi hører først Russians. Is a new monopoly of karma.
Ja, der toner Sting ut, og klokken går. Du, synthesizer, det liksom det som blitt elementet ditt etter hvert. Hva det som gjør at du bruker så mye det inn musikken? Du er jo omtrent dette med datamaskiner du begynte å plukke på. Det går vel mest på mulighetene, at det så mye større muligheter for meg som en person, med to hender. Hvor blir det av den levende musikken her? Og den eksisterer i aller høyeste grad, for når jeg bruker dette utstyret, så er lyden elektronisk, men alt jeg gjør med lyden, det er meg. Og så når jeg spiller på en synthesizer, så bruker jeg samme teknikken som om jeg spiller på et piano. Jeg har tangentene de lager til på samme måten, at det er såkalt touch-sensitivitet. Så hvis jeg slår hardt, så blir det hard tone. Ja, vel, sånn altså, at det, men er du sånn som kribler i alle disse her lydene i datamaskinen og synes at det her er veldig sånn spennende å bale med? Ja, jeg synes det er spennende. Jeg synes det er grådig spennende. For ikke minst på innspillingsgreier, for at jeg har med det utstyret som jeg har, så kan jeg gjøre innspillingen hjemme, digitalt. I stedet for å spille inn på tape, så spiller jeg inn på en datamaskin. Og da kan jeg programmere, hvis det er ting som er for vanskelig å spille. Og så hvis det snakker om helt sånn umenneskelig vanskelige ting å spille, så kan jeg programmere det inn og få det spilt. Så det er ingen ting som er umulig, liksom. Jeg kan få til, hvis jeg har lyst til å høre noe, hvis jeg har lagt noe som jeg har lyst til å høre, så får jeg det til uansett. Og du kan få til alle instrumentlyder? Ja, stort sett. Du skremmer vekk folk i harmonien med dette her? Nei, det er mulig at de er uskremt, men det er for at de har ikke sett seg inn i kategori. Men du vil aldri gjøre musikere overflødig. Men du er veldig ettertraktet som musiker. Folk skryter av deg at du er veldig fin å samarbeide, og du blir mye brukt. Vi skal komme tilbake til det, men først skal vi høre på en gruppe som sikkert ikke mange av lytterne har hørt om, Skritt i Politi. Hva er det for en gjeng? Ja, det er tre mann som fikk med seg en flink produsent i studio, som heter Arif Martin. Så gjorde de, jeg tror de gjorde tre låter, og så røk han ut av bildet. Arif Martin, ikke til forkleinelse for han altså, ikke for de heller, for den som skulle bare ble sånn, så fortsatte de selv. Kanskje de lærte av han hvordan de skulle gjøre ting, og så fortsatte de på egen hånd. Og det er tydelig det at de har fått det til, for låten heter Perfect Way. Ja.
der forsvinner skrittig på litt ut. Dette var synd for alle pengene. Det er sånn musikk du liker å høre på også? Ja, også. Jeg hører på veldig mye rar musikk. Eller sånn, alt mulig liksom. Men du har ikke glemt bar? Nei, nei, jeg hører mye på bar. Jeg har ofte med meg bar på, og andre ting også, på Walkman, når jeg er ute på turné og sånn. Du ville jo bli kirkeorganist, men det er jo blitt alt mulig annet du driver med. Ja, det er blitt det. Du holder på med en pianokonsert, eller du har laget en pianokonsert med kun sånne der syntinstrument. Hvordan klarer du å sette sånn sammen? Nei, akkurat det er ikke så vanskelig. Det vil si vanskelig er det jo for så vidt også, men jeg må jo bruke litt tid på det. Men jeg holder på med et kurs i sånn rent teknisk dirigering for Norsk Korrespondanseskole, er det vel? I samarbeid med tre personer. Og der spiller jeg inn direkte fra orkesterpartitur. Symfonier og klaverkonserter og alt sånt. Slik at disse her som går på kurs, de hører da på kassetter, disse her, da det er alt syntmusikk som de skal øve seg og dirigere. Ja, det, altså dette kunne ikke vært utgitt som musikk liksom. Det blir utgitt som et middel til å lære seg teknisk dirigering. Så, men det høres jo ut som det er symfoniorkester. Du, nå skal du spille noen som heter Greg Filligans. Og det er ikke særlig kjent her. Du må fortelle hvem det er. Ja, Greg Filligans, det er en mann som jeg ikke har visst nok mye om før i det siste. Det vil si jeg har fulgt med han i mange år, men jeg har ikke kjent til hva han har holdt på med. Eller jeg har ikke visst noe om han. Bortsett for at han er en meget anvendt studiomusiker i Los Angeles, og han spiller keyboards da. Og han har jobbet også mye med synt. Han har også bakgrunn i klassisk piano. Han debuterte i bandet til Stevie Wonder, og nå er han overalt. Han er med på alt det hippeste som kommer fra Los Angeles. Alt, og han har styret alt med keyboards der på alle plater omtrent. Nei, han styrer ikke. Han kom inn sent i produksjonen, går ut ifra, for det er jo litt annen måte å produsere plater på der borte. Der har de produsenter alltid, blant annet. Du, vi får høre på dette her da, og vil høre hva som rører seg bak masken her, Behind the Mask.
Ja, du driver mye i studio, Gunnar Bjelland, men du er også ettertraktet når det gjelder å være med på turnéer og styre alle tangentinstrumentene. Sju måneder dette år har du vært på turné, det er ganske lenge. Ja, det. Hvem er du har vært med rundt omkring? Jeg har vært med forskjellige folk hele tiden. Jeg har hatt en del med det bandet, det eneste bandet jeg er fast med i, som heter Kick. Det er et bergensk band, spiller jazz. Vi har to lengre turnéer, og vi skal dra ut på turné nå neste uke. Er den? Ja. Og så har jeg vært på turné med Ole Thomsen, jeg og han. Vi har et sånt prosjekt i barneskolen, så vi gjør Felix-konsertene med sequencer, synthesizer og datamaskiner og hele. Så nå skal du gjøre ungene interessert i musikk gjennom data? Ja, ungene er jo interessert i hva som helst, uansett hva du kommer med, de bare du framlegger det på en skikkelig måte. Men de har mye lettere for å, de har mye mindre frykt for å hive seg ut i det enn voksne folk. Dere fikk god respons, de syntes at det var gøy? Ja, det var utrolig morsomt den turnéen vi hadde. Hvor var dere hen da? Det var på Østlandet, det var i Vestfold. For disse her Bergens- eller Hordalandsbaner også en sjanse til å se dere. Skal dere mer ut med dere? Ja, vi skal ut nå i, vi skal begynne i november, 11. november. Så skal vi være ute i 5 uker i Hordaland. Men du har også vært rundt omkring på ungdomsskolene sammen med Hungry John. Ja, vi har hatt en turné nå nettopp som går på popmusikk. Da drar vi rundt på ungdomsskolen og rigger opp full PA og spiller en skoletimes popkonsert. Og da begynner vi med blues og ender opp i de siste hitlåtene. Så det er undervisning samtidig som det er god musikk for ungdommene? Ja, hvor god musikk det er, det vet ikke jeg. Det er noe mange syn på det da, men vi gjør noe det i alle fall, og god respons der også. Du skal spille av en gruppe som heter Yellow Jackets. Igjen, litt sånn på siden av det vanlige. Hvem er denne gjengen? Det er lederen, heter Russell Ferrant. Han er keyboardmann i LA, og han har spilt blant annet med Joni Mitchell og var med henne på turnéen, og nå var i Norge blant annet. Og dette Yellow Jackets bandet, de har gitt 3 LP'er. Og han, Ricky Lawson, trommisen der, det er barndomsvenn til Greg Fillinganes, som spilte forrige, de er fra Chicago. Begge to. Du, vi hører da her Silver Lake. Thank you.
Ja, nå toner Silverlake ut, det var med Yellow Jackets. Gunnar Bjelland, du jo hyppig brukt til mye ting her, også på, som orkesterleder, og mye i Griggan ved forskjellige show og ting, matinéer og ting som har i Bergen. Hva er det man gjør når man er orkesterleder? Ja, da har man ansvar for å kalle inn, eller få tak i musikere, så, så gjør jobben. Og så er det å ha kontakt med artisterne for å vite hva de skal spille, hva tonart det går i. Om de skal ha det på en spesiell måte, og så få det ned på papiret sånn at musikerne får det de skal gjøre. Er det mye forberedelser før en sånn jobb som orkesterleder hvis det er mange stykker som skal spilles? Ja, det er jo en del forberedelser, men det blir jo rutine å gjøre det også, liksom. Så jeg bruker en del tid på det. Mm. Det er først å gjøre. Men du har holdt på med mye nå etter hvert, og, men er det lukrativt dette her å være musiker? Klarer du å holde en skikkelig inntekt? Du blir ikke det er ikke der pengene er, for å si det sånn. Men det går, jeg tror det går mye på Norge generelt, liksom, at det er litt omvendt i Norge i forhold til andre land. Men betales det skikkelig for den tiden du bruker? Nå synes jeg at du er opptatt med så veldig mye. Ja, nei, det blir ikke betalt skikkelig. Det er et problem. Altså, det er ikke Norsk Musikerforbund og de som liksom skal ivareta våre interesser, de har sviktet totalt for oss å drive på, i denne bransjen. Så 40 timers uke er det ikke snakk om? Nei, nå, i går hadde jeg første frikvelden min på et halvt år. Og spesielt på turnéer som du har vært med Jahn Teigen, da er det jobbing fra tidlig om morgenen til sent om kvelden? Ja, da går det i ett. Sånn som vi hadde, jeg har gått... du nevnte Teigen, vi var i Sverige i sommer i litt over en måned. Turnerte der borte. Og da gikk de i ett, liksom. Men det var skikkelig. Teigen, han er en mann som tar vare på musikantene, både økonomisk og rent sånn praktisk, liksom. Der eksisterte ikke praktiske problemer. Men du har jo også vært med folk her i Bergen, og jobbet veldig mye med folk i Bergen, og senest nå med Egil Eldøen og turné med han. Ja, jeg var på turné med Egil, Olav Stedje og Rolf Kraff. Så var Bruce Rasmussen, jeg som var med i bandet. Hvor var dere henne? Da var vi over hele Sør-Norge. Og det var en lang og hektisk periode. Kommer folk å høre på? Ja, det var... Akkurat på den turnéen så var det... Jeg trodde ikke det jeg så, altså. Jeg har jo sett mye folk, altså, men ikke så jevnt, liksom. Betyr det veldig mye her også, som du står bak keyboarden? La du deg smitte av masse folk og stor stemning i salen? Ja, det er veldig mange musikere som har sett at om det er 5 eller 50 eller 5000 tilhører i salen, så gjør det ingenting for dem, altså. De spiller sin musikk uansett. Jeg har ikke det sånn, altså. Jeg vil spille for folk. Da gjør du ditt beste. Ja, jeg gjør jo mitt beste, uansett om det er folk eller ikke, altså, men jeg liker ikke å spille for lite folk. Du skal spille noe av Lava med Egil Eldøen til slutt. Ja, jeg har tenkt å ta en låt som Egil har skrevet sammen med Øyvind Boska, og det er ikke uten grunn at jeg tar det, liksom, for jeg synes han er en av de fineste vokalister vi har i Skandinavia, faktisk. Så gleder vi oss med han, og takk for at du kom og hadde min musikk, eller din musikk med til Puddefjord Radios lyttere. Empty Shadows. Understand why his smile